Første verdenskrig skapte behov for økt tonasje. Og Carl Gjøvåg etablerte da Frydenbø slipp- og mekkverksted på Laksevåg 17. oktober 1916. Vi etablerte slipp- og mekanisk verksted her på Damsgård. Stort sett så gikk det greit, og de betalte utbytte første året. 6000 kroner. Så det var tydeligvis en god start i hvert fall. Siden den gang har Frydenbø-gruppen utviklet seg både i opp- og nedgangstider. Det begynte med reparasjon av fartøyer, og siden utvidet med produksjon av skipsutstyr og redningsflåter. I 1960 ansettes Hans-Erik Gjøvåg som driftsleder. Forretningsområdet ble utvidet. Frydenbø styremaskiner ble produsert og levert worldwide til alle typer skip. På midten av 90-tallet ble styremaskinsavdelingen solgt. Det ble investert videre inn bilbåt, næringseiendom, shipping og industri. Og Knut Herman Gjøvåg overtok som daglig leder. Jeg fikk lage min virksomhet. Så da diversifiserte virksomheten som jeg har lært på Handelshøyskolen. Og laget tre områder. Det var fortsatt industri, og så ble vi bil, Volvo-forhandler og Renault-forhandler, og siden også eiendom. I 2002 kjøper Frydenbø eiendommen på Damsgård tilbake fra GC Riber. Hovedkontor for videre eiendomsutvikling ble da i det samme området hvor det hele startet i 1916. Det er på Damsgård i sjøkanten, og det er litt av vitsen for oss at nærhet til sjø er viktig. Og der fikk vi anledning gjennom Frydenbø og Frydenbø Marina til å også komme oss dit vi ønsker oss aller mest. Vårt signalbygg, Frydenbø Marina, ble offisielt åpnet i januar 2009. Dette at vi bygger ute i sjø og sånt, gjør jo det at det kan være litt vanskelig å få tilkomst siden. Og derfor så har vi satset på sink og glass og aluminium og betong, ubehandlet betong. Og brukt veldig mye sånn engangsforskaling for at betongen skal ha en finish som gjør at den kan stå ubehandlet det også i ettertid. Her håper vi våre leietakere opplever litt mer trivsel i hverdagen ved at vi setter fokus på service og kvalitet. Vi er veldig fornøyd, og det har vi vært i for dag 1. Det er litt innkjøringsproblemer i starten, men etter hvert så blir det kjempebra. Og det er grunnen til at vi nå har tegnet en ny kontrakt hvor vi blir atskillig større. Vi blir en del av Atea-butikken, og vi blir ca. 150 ansatte her som blir her nå fra sommeren av. Og det var valget mellom oss og inne i Solheimsviken som Atea hørte til i dag. Og valget var enkelt når vi hadde sånne fasiliteter som vi hadde her. Gjennom fleksible og energibesparende løsninger vil vi være en viktig bidragsyter til at våre kunder når sine mål. Vi har jo vært så heldige at vi har allerede beregnet inn at vi skal vokse. Og det har vi gjort i disse lokale også. Så vi har allerede fått tegnet inn, eller Frydenbø har fått tegnet inn da, en etasje til her inne på en sånn kube som vi har laget. Det samspillet mellom husvert, altså utleier og vår virksomhet. Vi har jo leid andre steder før, og vi var jo på markedet og kikket. Så i forhold til både hva de kunne tilby og service og engasjement, så vinner jo Frydenbø på det. Og det er flotte lokaler, og man kan gå ned i kantina og spise, og det er sosialt på bygget og sånne ting. Så det fungerer veldig bra. Vi er veldig fornøyd. Service er jo viktig, at vi får hjelp når vi ber om noe, og at de stiller opp når vi har behov for det. Frydenbø disponerer i dag mer enn 100 000 kvadratmeter næringseiendom. Damsgård er blitt et viktig satsingsområde for oss, som vi ønsker å utvikle videre i tråd med våre visjoner og i samarbeid med våre kunder og omgivelser.